For ganske nøyaktig 2 år siden nå, så tok jeg og Trine over småbruket vårt i Ridabu. Og helgen vi fikk nøklene til småbruket, det var første helgen hvor Trine hadde et av sine sterkeste angstavfall. Trine møtte veggen, så det sang. Midt i oppussing, midt i kjøp av et hus og midt i salg av et hus. Og studier, og hun spilte inn en plate og ga ut en plate. Og det var 7 til 8 ganske heftige uker fra vi tok over småbruket, til jeg fullførte siste strøk på siste gulv klokka 4 på lillejulaften den jula der. Og den julefeiringen, den var ikke kjempegøy. Jeg husker andre juledag, da hadde vi hatt pinnekjøttfest hjemme hos oss med svigermor og svigerfar på besøk. Og klokka 10 på kvelden, mens svigermor og svigerfar fortsatt satt ned i stua, så fant Trine meg liggende i senga på soverommet med puta over huet og bare: Trine, de folka der må ut nå! Jeg var ferdig. Og det var liksom sluttpunktet. Og jeg husker de neste dagene så var jeg så sliten at jeg orket ikke slappe. Og sånn der, jeg var desperat. Bare la meg slippe skjerm. Eneste jeg orket neste døgnet var å sitte og glo på flammene i peisen. Og vi fikk hvilt godt den jula der, og så var konklusjonen klar. Trine, jeg har snakket om hviledag og sabbat i et par år nå. Nå må vi. Vi må. For det her går ikke. Du er utbrent, jeg er sliten, vi må lære å hvile. Det holder ikke å slappe av. Så første fredagskveld den januar, måneden etterpå, så feiret vi vårt første sabbatsmåltid. Og vi satte av døgn uten skjerm til å hvile, til å feire, til å slappe av, til å stanse. Og jeg husker at jeg var 100% til stede den kvelden her. Sikkert fordi jeg var så sliten, så jeg orket ikke tenke på noe annet. Men jeg var desperat etter å hvile. Og så var den kvelden var en erfaring av å bare være til stede. Av å være, som Anders snakket om forrige søndag. Det var en erfaring av fred og av shalom, av helhet for min del. Midt i egentlig en ganske dritt hverdag, for å si det mildt. Fordi angsten til Trine lå der hele tiden. Og det var ikke fett å være gift med ei som var syk. Og det var ikke fett å ta over et småbruk på den måten der. Så vi hadde det ganske krevende den perioden der. Men den første sabbatsfeiringen ble som en sånn kilde. Og så har vi prøvd nå i snart 2 år etterpå å holde av en dag i uka til det her. Og så i perioder så klarer vi bare en kveld, fordi vi har et småbruk som krever masse jobb. Og så i perioder så klarer vi til lunsj neste dag, og i perioder så klarer vi et helt døgn. Det ser litt ulikt ut, men vi har bestemt oss for at en dag i uka så må vi stoppe. Vi må hvile. Vi må gjøre noe annet. Vi må feire hviledagen. Og så er det et paradoks at jeg i dag skal snakke om sabbat og hviledag som feiring på Allehelgensdag, hvor vi minnes sorg, lidelse, smerte og tap. Men det vi skal få se da, i løpet av neste minuten, er at dette klinger egentlig veldig godt sammen. At dette er 2 sider av samme mynt, og at sabbaten som feiring hører veldig hjemme som en del av sorg og lidelse og prosessen det er å sørge. Så jeg ber en bønn nå, og så skal vi gå gjennom bibeltekster. Og så skal vi se hvordan det her går. La oss be. Takk, Herre, for at du ser oss og rommer oss. Jeg ber om at det som jeg skal dele nå, det som kommer fra deg, det må skape liv og trøst og håp i oss. At vi skal få se din invitasjon og din gave og din nåde i det jeg skal dele. Så Herre, vi åpner våre hjerter og tanker for det som kommer fra deg. Amen.
For de av dere som har lest skapelsesberetningen første Mosebok, har du noen gang tenkt over at på den sjuende dagen, når Gud skaper den sjuende dagen, så står det ikke at solen gikk ned. Jeg tenkte over at den dagen, den slutta aldri den. I skapelsesberetningen så står det at solen sto opp og solen gikk ned. Til og med den sjuende dagen, da hvilte Gud, og så får du ikke vite at solen gikk ned. Merkelig? Men jeg tror det er en måte for forfatteren å si at tilstanden i skaperverket, tilstanden i Eden, var en tilstand av sabbat. Var en tilstand av hvile, var en tilstand av helhet. Hvis du ser på det hebraiske ordet Eden, som vi liksom beskriver Edens hage med, så er det et ord som betyr glede, delight, tilfredshet, nytelse. Skaperverket var i en tilstand av sabbat, av shalom. Shalom er jo ikke et ord som bare... Det norske ordet fred rommer ikke shalom nok. For shalom er helhet, gjenopprettelse, opprettelse, helbredelse. Verden eksisterte i shabbat shalom. Og dette er jo kanskje en av grunnene til at jødene hilser hverandre med shabbat shalom på hviledagen. Teologen Svoboda, han skriver om dette her i boka si om sabbaten. Han skriver at å feire sabbat, det er å tre inn i Edens shalom. Det er som du tar en fot tilbake inn i Guds opprinnelige skapverk og trer inn i shalom, inn i sabbaten, inn i den opprinnelige tilstanden. Og det er et veldig fint perspektiv. I 4. Mosebok, kapittel 10, så kan du lese om den første forflytningen av Israels folkets leir og teltet, tabernaklet, etter at de hadde mottatt Moseloven og de ti bud. Og da står det om at Gud, altså om at paktkisten, Herrens nærvær, gikk tre dager dagsreiser foran Israels folket og forberedte et hvilested for folket. Så den første forflytningen etter at de hadde mottatt loven, mottatt tilbedelsen, mottatt hvordan de skulle være et folk, så står det at Gud gikk foran og forberedte en sabbat, en hvile for folk som skulle komme etter. Og det er et veldig interessant perspektiv, og dette er noe som lever i den jødiske tankegangen om sabbaten, at Herren inviterer til og forbereder en hvile som de skal få gå inn i og tre inn i. At sabbaten, hviledagen, var en profetisk forventning av det Gud forberedte og gjorde klart for dem, både rett foran, men også at Gud forberedte det som skulle komme der fremme med Messias og hans rike. Sabbaten var en profetisk forventning av noe som skulle komme. Og så tror jo vi som kristne at det jødene ventet på, det kom i og med Jesus. I Markus 1 så kan vi lese om at Jesus forkynte tiden er inne, Guds rike er nær, vend om og tro på evangeliet. De gode nyhetene om at Gud har kommet nær og innstiftet sitt rike, det er det jødene ventet på med sabbaten. Dette rike, og det her snakket jeg masse om i vår, hvis dere husker det, for de av dere som har hørt det. Dette rike, det var jo den nye eden. Denne tilstanden av shalom, denne tilstanden av sabbat, det var det nye riket var. Så det Jesus, når han sier Guds rike har kommet nær, så ser han at sabbaten, den tilstanden av shalom, er tilgjengelig her og nå. Fordi i syndefallet så ble mennesket helt adskilt fra Guds nærvær. Vi ble adskilt fra Guds shalom. Vi ble adskilt fra sabbaten, denne tilstanden. Og Gamle Testamentet forteller om hvordan Gud søkte å gjenopprette dette nærværet mellom seg og sitt skaperverk gjennom Moseloven og det vi kan lese om der. Ved Jesu liv, død og oppstandelse, så innstiftet Gud sitt kongerike på ny. Sitt eden ble en ny virkelighet ved at Gud kom nær på ny. Først ved at han inkarnerte seg selv i form av Jesus, og så ved at han ble inkarnert i oss ved den hellige ånd. Denne tilstanden av sabbat, av shalom, av Guds, eller av foreningen mellom Gud og skaperverket i Eden ble på ny tilgjengelig i oss.
Jesus viste oss hva Guds rike med hele sitt liv, med sin oppstandelse, med sitt død. Og når du leser om Jesu liv, så leser du om helbredelser, du leser om barmhjertighet, du leser om møter mellom mennesker, du leser om omvendelser og fornyelser, du leser om kritikk av makt og kritikk av hyklere, og så leser du om ekstremt mange måltider og feiringer og fester. Har du tenkt over det? Spesielt Lukas, Jesus går jo fra fest til fest. Han får jo kritikk for å være en drukkenbolt, liksom. Så Jesus viste hva Guds rike var med sitt liv. Han viste at Guds rike innebærer feiring og fest og helbredelse og barmhjertighet. Og så skal jeg ikke si så veldig mye mer om akkurat helbredelse på sabbat, men 9 av helbredelseshistoriene i evangeliene foregår på en sabbat. Det er veldig tette bånd mellom sabbaten og helbredelse, mellom sabbaten og barmhjertighetsarbeid. Så skal jeg ikke si så mye mer om det, for det har jeg ikke tid til, men det passer veldig bra at det er et møte i kveld med fokus på helbredelse på hviledagen. Guds rike er en virkelighet her og nå som kom med Jesus, og så er det fortsatt en virkelighet vi venter på, dette paradokset. Jødene, de venter på Messias og Guds rike som skulle komme med han. Vi venter på at Messias skal komme på ny. Og på ny innstifte Guds rike fullt og helt en gang der fremme. Og hva er det Bibelen sier om den erfaringen, denne virkeligheten som skal bli fullt og helt der fremme? Jo, den beskrives som en fest. Den beskrives som et bryllupsmåltid. I Åpenbaringen 19 så kan vi lese dette. Og da var det, som jeg hørte, lyden av en stor skare. Et brus av veldige vannmasser og et drønn av mektige tordenbrak. De ropte, halleluja, for Herren, vår Gud, den allmektige, har blitt konge. La oss glede oss og juble og gi ham æren, for tiden, for lammets bryllup er kommet, og hans brud har gjort seg i stand, og hun har fått en drakt av skinnende rent lin. Line er de helliges rettferdige gjerninger. Den virkeligheten som vi venter på der fremme, er en virkelighet av fest, av feiring, av shalom. Jødene feiret sabbaten som en profetisk forventning for det som skulle komme, og det gjør også vi. Den kristne kirke beholdt den tankegangen om at sabbaten er en profetisk forventning av det som skal komme, spesielt sammen med nattverdsmåltidet. Når vi stopper en gang i uka, så er det som om vi med hele livet vårt profetisk forventer en fest der fremme. Gir det ikke da mening å feire? At den dagen det bør være en gledesdag. Og dette er jo paradokset, ikke sant, med den kristne helligdagen som kanskje mange av dere eldre har vokst opp med, at det var den dagen da du ikke fikk lov til å gjøre noe gøy, for det skal være andakt og seriøst. Og så ble det bare den kjipeste dagen i uka. Skulle sitte og glo i veggen. De gir jo ikke mening. Fordi det er en profetisk forventning av en fest. Forfatteren av Hebreerbrevet sier det slik i kapittel 4. Altså er det fremdeles en sabbatshvile i vente for Guds folk. Hviledagen er en profetisk dag der vi stanser, hviler, feirer og tilber. Med hele oss, og på den måten, så profetisk forventer vi en fest der fremme. Og derfor gir det også god mening å snakke om sabbaten som en feiring på en dag som i dag. En dag hvor vi minnes. En dag hvor det er lov å sørge. En dag hvor vi forholder oss til smerten. Svoboda, han professoren, eller teologen som jeg nevnte i stad, han skriver i boka si glimrende om sabbaten som en emosjonell pause. Om sabbaten som en emosjonell stans.
Og dette her var noe av det grunnleggende vi lærte på MF i sjelesorgen, og når vi lærte om sorg og sorgarbeid, at barn sørger naturlig. Voksne, vi har på en måte lært oss å sørge på en litt rar måte, fordi barn, de går inn og ut av sorgen. De tar pauser. Du kan se et barn miste noen veldig nære, og så kan de være helt nedbrutt, og så går det 2 minutter, og så er de midt i leken, midt i gleden. Og det er som all verdens bekymringer har forsvunnet. Og forskere mener at dette er det som er den naturlige sorgprosessen, av at man går inn og ut av sorg for å få pause til å bygge opp kapasitet til å sørge. Men vi voksne har liksom en tendens til å tenke at å sørge innebærer at vi skal være nedtrykt hele tiden. Og jeg snakker med folk som har dårlig samvittighet når de får lyst til å le mens de egentlig skal sørge. Så tenker jeg, det beste du kan gjøre er å le. For det gjør at du får kapasitet til å sørge godt, til å sørge klokt. Vi trenger pauser fra sorg. Vi trenger pauser fra lidelse. Vi trenger pauser fra smerte. Fordi det er fryktelig krevende jobb å sørge. Tenk på det. At Gud inviterer oss en dag i uken inn i en feiring og inn i en hvile og en pause også fra sorg og smerte. Det er jo veldig interessant at forskning bekrefter at det er lurt, da. Det er jo fantastisk, tenker jeg. Og så vet jeg at det høres mye enklere ut enn det er i realiteten å si nå må du bare ta en pause fra sorgen din. For det er ikke enkelt. Så jeg mener ikke å glatte over og si at du må bare ta en pause. Det er ikke det jeg mener. Det jeg prøver å si er vi inviteres inn i også en hvile fra smerte, en hvile fra sorg, en hvile fra krevende emosjoner en dag i uken. Vi inviteres inn i Guds opprinnelige shalom, inn i eden, inn i gleden. Da må vi gjøre ting som er gøy. Da må vi gjøre ting som gir glede, som gir mening. Og hva er det for deg? Hvordan ser det ut for deg å ta pause? Hvordan ser det ut for deg å erfare glede og mening? La meg gi et siste poeng her, for jeg skal si noe om det praktiske. Fordi grunnen til at høytider og feiringer hadde så stor plass i den jødiske teologien er fordi man tenker at feiringer former. Når vi gjør ting med kroppen, når vi feirer, så skjer det noe med oss. Men det er en annen ting her, og det er at jødene har en tanke om hva åndelighet er, som kanskje mange moderne kristne har koblet seg litt av. Mange kristne har en tendens til å tenke at åndelighet det er en indre, ofte emosjonell eller åndelig erfaring, frakoblet det fysiske. Åndelighet er noe jeg erfarer rundt meg, eller i meg, knyttet til emosjoner. Men når du ser den jødiske tanken om åndelighet, så var ikke den frakoblet det fysiske. Så en jøde tenker at arbeid er åndelig. En jøde tenkte at å spise mat er åndelig. En jøde tenkte at å feire er åndelig, fordi det involverer kroppen min. Så de har ikke det skille mellom det fysiske og det åndelige. Det er en og samme ting. Så når de gjør ting med kroppen sin, så var det å være åndelig. Mens vi har en tendens til å knytte åndelighet opp mot en åndelig erfaring på en eller annen gudstjeneste eller et møte. Det er egentlig en dualisme mer inspirert av gresk filosofi enn av jødisk kristen teologi. Tenk på det, hvis å spise mat er åndelig, maten jeg spiser er velsignet i kraft av at den er skapt. Jeg trenger ikke be for maten og velsigne den. Nei, den er velsignet fordi den er skapt og gitt. Og så er det interessant da at du ser også at når Jesus gjør brødundere, så takker han og velsigner. Og så under 2. verdenskrig så var det veldig mange som erfarte matundere ved at man velsignet maten, og så ble det mer enn det var opprinnelig. Så jeg sier ikke at vi ikke skal be for maten, men poenget mitt er at den jødiske tankegangen var at maten var velsignet i seg selv. Derfor når jeg spiste, så var det en åndelig erfaring.
Når jeg feiret, så var det en åndelig erfaring. Det var tilbedelse. Og dette tror jeg vi må ta med oss. For tenk så rik og dyp en feiring kan bli når vi har det perspektivet med oss. Slik at når jeg og Trine spiste helstekt and nå på fredag, det var helt konge. Akkurat passe mørt, kunne vært litt mørre, hadde fortjent en eller to timer til i ovnen, tror jeg. Så var det helt strålende. Og så kan det være både en feiring og det åndelig på en og samme tid. Og så arbeid en del av det samme, og dette skal Joakim snakke om et par uker. Vi må slutte å sette opp et kunstig skille mellom åndelighet og materielle eller fysiske erfaringer. Fordi det skillet eksisterer ikke i Bibelen. Vi må slutte å underåndeliggjøre fysiske erfaringer, og heller si at det dypt åndelig. Det gir veldig god mening i en jødisk kristen tankegang å tenke at feiring, lek, fest og moro med møysomhet, bare så, altså, ikke la det skli helt ut, for da bikker det. Men det åndelig, og det tilbedelse. Mat åndelig. Og nå der kan det også skli ut, ikke sant? Fordi vi skal ikke gjøre det mer åndelig enn det heller. Men vi kan ikke sette opp det skille, da, det jeg prøver å si. Det veldig fascinerende hvor mye fest en del av den bibelske fortellingen. Så hvordan ser det ut i praksis, da? La meg si litt om hobby. Fordi alle spørsmålene jeg har fått etter første tale, hvor jeg snakket om det å stanse, handler om hobby. Og det tenker jeg, det må vi snakke om. Fordi hobby, det eksisterte veldig lite hobby på Jesu tid. Man drev ikke med frisbeegolf. Og jeg driver et småbruk og kaller det hobby, og så kanskje det, jeg vet ikke. Men hobby en greie her som jeg nødt til å snakke om. Og her risikoen for at det blir veldig regelstyrt og veldig bønne og kan bli usunt. Og i stedet for at jeg skal sitte og stå her og si da, sånn må det se ut, så tror jeg hver og en av oss må vurdere selv, hvordan ser det ut for meg å sette grenser med tanke på arbeid og produksjon, men der det ikke bikker over i at jeg ikke skal gjøre det som meningsfullt og gi glede. For min del. Et eksempel som jeg har brukt flere ganger. Jeg jogger ikke på sabbaten. For det på ingen måte hobby. For det er for meg å produsere noe. Jeg skal bedre meg selv. Det er noe veldig sånn vekstorientert med det. Tenker jeg, nei, det skal jeg stanse fra. Men jeg går gjerne 3 timer og spiller frisbeegolf, som gir samme treninga, men som bare lek. Jeg og Trine, vi snakket om det her. Med tanke på at første året vi feiret sabbat, så var Trine... Jeg klarte ikke å jobbe i hagen, ikke sant? Jeg fikk bare arbeidsfølelse av å være ute og jobbe på gården. Trine syntes var helt kong å grave i jorda og jobbe med planter, og gjorde det masse. Masse glede, masse mestring, hobbyfølelse. I år, i sommer, sa Trine at jeg får arbeidsfølelse av det greiene her. Så måtte dempe det. Og det handler om å ta tak i sabbatens visdom og verdier og justere underveis. I stedet for å tenke at det en regel, så må du få tak på visdommen. Så filter vi kanskje kan vurdere hobby gjennom tar det meg inn i Guds shalom? Inn i fred? Inn i gjenopprettelse? Det helbredelse i dette? Knytter det meg til Gud? Eller det egocentrisk og jeg dyrker meg selv, som en del hobby kan være? Ikke sant? Så hvilket filter vi gjør den vurderingen gjennom? Tar det meg inn i gleden? Inn i eden? Og der må hver og en vurdere selv. Ikke sant? Jeg gleder meg til å kjøre ski på sabbaten i vinter. Det ikke sikkert jeg går på langrenn, for det igjen kanskje litt sånn treningsfølelse. Og så kan det være annerledes hvis jeg tar på meg fjellskia og tusler rundt på jordene. Jeg går på ski, men hele følelsen rundt er annerledes. Så det er sånne nyanser, sånne vurderinger jeg sier at vi må gjøre. Fordi da får vi tak på sabbatens visdom. Sabbatens shalom, gleden, feiringen. Der må vi gjøre vurderingene. Hvordan det ser ut for deg, kommer jeg ikke til å blande opp i, men tør å gjøre de vurderingene.
Så hva gir deg glede, og hva gir deg nytelse? Mat, lek, feiring, fellesskap. Å gå på kafé, eller det å holde seg langt under kaféen for å slippe folk? Altså, det utrolig vanskelig å si hvordan det skal se ut i praksis, men det noen verdier her som jeg tror vi kan få tak på. Og målet at sabbaten skal gi oss en glede, en feiring. Og jeg tror mat viktig da. Jeg tror ikke vi kommer unna mat. På en eller annen måte. Og det kan være veldig bra middag, eller det kan være pannekaker til frokost, eller det kan være egg og bacon. Altså, jeg vet ikke. Dette må dere finne ut av. Men kjære menighet, kan vi bare tenke, hvis vi kan komme dit, og tenke på hva det vil si til verden rundt oss, at en dag i uka, så erfarer vi den beste dagen i uka. Det fascinerende når slektingene til meg og Trine kommer og sier, vi har begynt å snakke om sånn sabbat. Og så det ikke kristne. Og det de egentlig tenker på kun å kutte ut skjerm, for de skjønner at det veldig fornuftig. Men når våre ikke-kristne slektinger begynner å snakke om, vi har begynt å snakke om sånn sabbat. Veldig, veldig fascinerende. Men det sier noe kanskje om at vi klarer å kommunisere noe med livet vårt, mer enn ordene våre. Så hvordan ser det ut for deg å feire? Hvordan ser det ut for deg å leke en dag i uka? Og hva trives du å leke med? Og hvordan ser det ut for deg å tre inn i Guds hvile, også inn i den emosjonelle pausen? Jeg skal si et praktisk tips der til slutt. Jeg og Trine har ikke gjort det, men jeg vet at det en del som feirer sabbat, som starter med at de skriver ned bekymringer, skriver ned sorger, skriver ned ting som gir tankekjør. Bare for å sette ord på det, så deler de det, og får den på en måte opp i lyset, og så legger de det til side. Nå tar vi dette, nå tar vi et døgns pause fra det, så gir vi det til Gud, og så lar vi det være. Kanskje det kan være noe sånn praktisk som kan hjelpe. Få det ned, si hva det gjelder, og få det ut. Dere kan få komme opp igjen, Jon Arne. Vi har lyst til å begynne å fortelle historier om dette. Så på podcast nå til uka så kommer det en historie sammen med Sandra Iversen om sabbat. Og hvis noen av dere har begynt å praktisere her, og begynt å gjøre noen erfaringer, så vil vi høre det. På godt og vondt. Også det som slitsomt med greiene, og det som gøy. Fordi vi trenger å fortelle historiene. Og vi trenger historier fra de som har barn. Fordi jeg har ikke barn, og dere som har barn synes sikkert min sabbat høres fantastisk ut. Og så må dere lære av noen andre enn meg. Men vi trenger historier. Så hvis dere gjør dere noen erfaringer her, og har begynt å praktisere, kan dere ikke dele det? Og så får vi fortalt de historiene, enten fra scena eller i podcast eller et eller annet sånt. Vi må få disse historiene opp og gå. Og så skal vi feire masse i løpet av neste året sammen. Vi skal synge. Dere skal få lov til å reise dere. Så skal jeg be en bønn. I lovsangsavdelingen nå, så, som Marianne sa, det mulighet for å tenne lys og legge steiner ved korset. Det forbønn under galleriet, hvis du trenger noe å bli bedt for. Men vi skal starte å synge nå om en sang om Guds trofasthet. Så jeg ber en bønn, og så går vi inn i lovsang. La oss be. Herre, takk for alle dine gode gaver. Enten det i form av livet, i form av mat, gleder, vennskap. Takk for den største gaven, din nåde. Takk for ditt kors, Jesus. Takk for alle menneskene vi har fått være glad i, som har fått gå foran oss. Herre, takk for alle vi har tapt og mistet. Takk for at du trofast. Takk for at du stabil. Og du kjenner oss, og det helt kongegud at du inviterer oss inn i feiring og glede og lek. Så gi det bærekraftige livet, Gud. Så ber jeg det over oss som menighet, over byen vår, at leken, at gleden skal få være en naturlig stor del av det å følge deg. Samtidig som vi ærlig, sunt, rommer smerte, lidelse, sorg og tap. Men takk for at du står på livets side. At du en Gud for de levende. Du vil livet. At du vil gleden. Og takk for at en gang der fremme, så skal vi få feire sammen med deg i all evighet.
Så lær oss å feire Gud. Gi oss å romme feiringen. Gi oss å romme leken. Gi oss å romme hobby. Og takk for at vi kan spise og nyte og glede oss over det, alle dine gode gaver. Og jeg ber også om at det skal være noe vi deler raust med de som har mindre. I Jesu navn. Amen.